Mitt navn er Dag Henrik Sandbakken, og jeg er leder av KS sitt folkevalgt program. Dette er et program som skal bidra til et velfungerende lokaldemokrati med høy grad av tillit. Programmet skal også hjelpe og trygge de folkevalgte i deres roller sammen med deres administrasjoner. Nesten alle kommuner og fylkeskommuner benytter seg av dette her programmet. Denne perioden her har vi møtt mer enn 13 000 engasjerte folkevalgte og faglig dyktige administrasjoner rundt omkring i kommuner og fylkeskommuner. Helt avgjørende for et vellykket folkevalgt program er de som skal lede de her samlingene, altså prosessveilederen. Vi har i dag mange dyktige prosessveiledere, men vi trenger flere. Så hvis du har et brennende engasjement for lokaldemokratiet, har kunnskap om kommuner og eller fylkeskommuner, enten som tidligere politiker, eller at du har vært ansatt i en administrasjon, men det kan også være at du har studert statsvitenskap, fortsatt ikke er gammel nok til å ha lang erfaring, så er du likevel av interesse for oss. Jeg vil si helt klart av interesse for oss. Så hvis du har det her brennende engasjementet for lokaldemokratiet, og har kapasitet til å reise rundt i Norge og møte kommunestyrer og fylkesting, så synes jeg du skal ta kontakt med meg, så kan vi ta oss en prat, og så forhåpentligvis så møtes vi første gang på opplæringssamling, som vi skal ha flere av, og så etter hvert etter valget i 2023, så skal vi ut og møte de nye kommunestyrene og fylkestingene. Da håper jeg at jeg hører fra deg.